Special jetzt bei mir nicht mehr. Oh, Satan, der war mein Geh. Zug ein. Jeg er done med det drittspillet her for i dag. Hallo til meg! Med politibilen, to stykk. Død! Ah, man. Nei, ikke mye gøy, Kristian. Nå snakkes. Jo. Ha det. Hei hei. User disconnected from your channel. Jeg fyrte den ene opp på fjellet. Ser jeg, ser jeg. Fyrte den ATV, da. Mye høyere enn det, ja. Nei! Longshot! Stemmer det. I sniper. Ja. Kommer en til, kommer en. Nedi til høyre her. Der ja.